Jeg heter Amalie og er 18 år og kommer fra Stavanger. For 3 år siden hadde jeg hørt lite om hvem Gud var. Hei til venninnen min inviterte meg med i kirka og Young Life. Der ble jeg møtt med kjærlighet og åpne armer. Det var også der jeg hørte evangeliet for første gang, og livet mitt har blitt helt forandret. Det livet jeg nå lever, lever jeg aldri alene. Gud, han elsker meg, og han dømmer meg aldri. Så i stedet for at jeg skal gå rundt og dømme og bare snakke folk, så får jeg lov til å møte dem med åpne armer og kjærlighet. Og siden jeg vet hvor mye livet mitt har blitt forandret etter at jeg ble invitert, så har jeg nå lyst til å invitere andre folk, slik at de får lov til å høre evangeliet, og slik at de får lov til å bli kjent med Gud. Og i stedet for at de skal gå rundt og føle seg dømt av de andre, så får de lov til å være i fellesskap hvor de føler seg elsket og velkomne. Velkommen til siste møte på UL Online! Vi er supergira! Ja! Bli med og dans!
Stopp. Samling på midten. Det her blir bare alt for kleint når vi ikke har med oss noen i salen. Vi fikser jo ikke det her alene vi. Ja, det ble kanskje litt kleint det der. Jeg er enig i det. Det er sant. Vi prøvde, men altså, det er vanskelig å skape stemning uten dere i salen, så vi får prøve igjen neste år. Men uansett, vi håper du der hjemme er klar og at du er giret på siste møte, for det er i hvert fall med. Ja. For den neste timen så har vi en bra dose med skreddersydd innhold for å runde av dette første og forhåpentligvis eneste online UL. Ja, for det har jo vært et veldig annerledes UL i år. Men vi har i hvert fall kost oss veldig masse. Og hvis jeg skal trekke frem et av mine høydepunkter under UL Online, så tror jeg det må være torsdag kveld, når Maria Celine går inn på scenen og er så ærlig og åpen om hvem vi er som mennesker, og hvem Gud er, og hvem er han. Jeg følger deg på den, Erika, men kan vel også si at jeg tror det vil bli et høydepunkt for meg å få fjerne denne skreddersydde mobiltelefondrakta. Hvem sin idé var det her egentlig? Og så vil jeg også nevne UL-lasagnen, da vi fikk den første dagen vi kom her, og ikke bare kjente den kjente smaken, da satt UL-følelsen på plass, så det var the moment for meg. Mitt personlige, verdslige, skal vi si, høydepunkt, det var definitivt da jeg fikk lov til å ake ned Kongeparken Amfiet tidligere i dag. Altså, hvem har ikke hatt lyst til å gjøre det? Så den kjente jeg var god. Det var jo dagens challenge, det, å lage en Kongeparken-attraksjon fra UL-studio. Og apropos UL-studio, så har jeg lyst til å hylle dem, altså, fordi jeg synes de har klart å skape den der kjente, kjære UL-stemningen. Det er sant. Men hvordan UL-stemningen har vært for deg, det er vanskelig å si. Kanskje har du savnet den stemningen som du pleier å få her i Amfiet? Jeg kjenner i hvert fall at på et vanlig møte, det å stå her i Amfiet sammen med tusenvis av ungdommer og synge til Jesus, Gud føles liksom så virkelig da. Men vet du hva? Han er like virkelig nå. Uansett hvordan ditt UL har vært. Gud, han vil være nær deg nå og også etter UL er ferdig. Og det er skikkelig gøy å se så mange forskjellige måter som folk har vært på UL på rundt om i landet. Altså, det er veldig gøy å se, liksom, dere har virkelig tatt på alvor da, på hjemmebane, det ansvaret om å skape den gode UL-stemningen og gode UL-minner. For dere har jo sendt inn all mulig slags forskjellige klipp her. Så la oss ta en liten titt på hvordan dere har hatt det landet gjennom under UL. Det er veldig, veldig fint å vite at det finnes mange UL-camps der ute som følger med, og at det er vennegjenger som har samlet seg for å ha UL, og at det også finnes folk som sitter der hjemme og følger med. Ja, vi er på Evjetun, og det som gir oss UL-stemning, det er alle de fine folka og gøye aktivitetene. Her på Godia, campus i hagen, og slag også, og UL-pizza. Skikkelig god stemning. Ikke sant, folk? Ja, hei UL. Og vi koser oss og ser på møte og lovsynger sammen og spiller frisbeegolf. Jesus er en venn som har omsorg for hele meg. Ikke bare det indre, og ikke bare det ytre, men hele meg. De rike.
Visste du at du og jeg, vi tilhører den femtedelen av klodens befolkning som forbruker 4/5 av dens ressurser? Siembra, de sender pengene til de andre 4/5. Vet du hvor langt de pengene kan nå? Hvor mye de pengene kan utrette der ute, i stedet for stående hjemme på en eller annen konto? Hvor mye mer de kan få bety for de som får dem, enn for deg som kanskje kjøper noe i dag, og så anser du det som skrot i morgen. Det var det Håvard talte om på torsdag. Da jeg som fattig student var på skoletur til Nepal i Asia, så opplevde jeg noe jeg aldri kommer til å glemme. Nepaleseren som tok meg imot, han sa det: «Welcome to the real world». Velkommen til den ekte, fattige verden. Og vi studentene på den fjellturen, så dro vi til de kioskene vi så, og vi kjøpte dem tomme for brus og sjokolade, og det kostet oss nesten ingenting. Vi følte oss nærmest som konger. Hvor rart er ikke det? Og hvor feil er ikke det egentlig? Vi hørte i går om Guds hjerte for folkeslaga. Har hans hjerte for folkeslaga blitt ditt hjerte? Er du villig til å gi videre av alt det som du har fått? Vipps-nummeret du kan gi på, det vil komme opp på skjerm. Og du kan også tegne deg som fast giver med å trykke på linken som kommer i chatten. Da gir vi, og så synger vi Din vei. Yes, Frontline, vinterens UL, er tilbake i Oslo i månedsskiftet oktober-november, og da håper jeg å se dere alle der, og da håper jeg virkelig vi kan ses, sånn ice to ice, liksom, sånn det heter på nynorsk. Vi har tema «Dere er mine vitner», og det kommer til å bli et viktig tema hele det neste året, og vi skal begynne å tune oss inn på det allerede nå, for det er fascinerende hvordan vitnesbyrdet om Jesus har gått fra person til person gjennom historien. Og i dag skal vi få se en liten historie om, som et eksempel på det. 20. mai i år døde tidligere generalsekretær i Misjonssambandet Egil Grandhagen. Han er en av de som har hatt aller mest å si for hvordan vi tenker misjon her på UL. Han sto også mange ganger på UL-scena og talte, og da vi begynte å planlegge UL 2020 med tema global, så hadde vi drømt om at Egil skulle ha god nok helse til at vi kunne få han med i UL-programmet. Sånn gikk det dessverre ikke, men vi har lyst til å vise dere noen minutter fra et opptak fra det aller siste oppdraget Egil gjorde for oss i NLM Ung, der han talte om hvordan han møtte Jesus, og hvordan noen venner viste han Jesus i Harstad. I 1962 så flyttet vår familie til Harstad. Da var jeg i en modus hvor jeg ikke ville følge mine foreldre, hverken i kirke eller i bedehus. Jeg var nesten fanatisk friluftslivsmenneske og drev med fjellklatring og hadde mine interesser, men kristendom var ikke noe for meg. I hvert fall ikke på det tidspunktet. Jeg gikk i andre realskoleklasse, og der fikk jeg tre venner som betydde mye for meg.
og som jeg nødig ville miste. Det var bare én ting som var feil med dem. Og det var at de ikke bare trodde på Jesus, men de inviterte meg ganske heftig til å komme på skoleandakter og på lagsmøter og møter på bedehuset. Og jeg prøvde å forklare dem at det der, det kunne de glemme. Det var ikke noe for meg. Og til slutt så sa jeg til dem at hvis vi skal være venner, så må dere respektere at dette vil jeg ikke være med på. Dagen etter så hørte jeg fra Kristin, kan du ikke bli med oss på bedehuset i kveld? Og da tok jeg en liten pause og tenkte meg om, og så sa jeg til meg selv, all right, jeg skal bli med og vise dem at det der gjør ikke noe inntrykk på meg. Og det gjorde jeg. Og den kvelden begynte jeg å tro på Jesus. Men da jeg kom hjem, så fant jeg fram et Nytestamente som jeg hadde fått fra mor, og tegna et stort kors med en tusjpenn utapå. Tok det med på skolen dagen etterpå, la det foran på pulten på høyre side. Da viste alle i klassen min at jeg var blitt en kristen. Men det var disse tre, Kristin, Per og Tom. Det de gjorde, det hadde i første omgang ikke noe langt perspektiv. Jeg skifta tro og mening og begynte å leve litt annerledes. Det var ikke noe så voldsomt dramatikk i det. Men i lys av det vi har lest fra Bibelen i kveld, så har det enorme konsekvenser. Det handler om min evighet. Og for et par år siden så traff jeg igjen Kristin. Og da ga jeg henne en lang og god klem. Og da tenkte jeg på en evighet sammen med Jesus og hans folk. Det var perspektivet ved det du gjorde, Kristin, da du spurte meg enda en gang om å bli med på møtet. Men det var disse tre, Kristin, Per og Tom. Og da sitter jeg her med Kristin og Per. Hjertelig velkommen til UL. Det er jo sterkt for alle oss som kjente Egil å se dette klippet her. Hvordan var det for dere å høre denne historien her om igjen? Ja, det er jo overveldende. Og jeg tenkte jo ikke den gang at det skulle ha slike konsekvenser for Egil sitt liv. Ja, altså det er jo sterkt emosjonelt. På grensa så gir at tårene ikke ligger langt unna. Tom, som var den tredje han nevnte, han er ikke blant oss lenger. Så vi lyser fred over Toms minne. Men så er det jo slik at det å føre mennesker til Jesus, det er ikke en enmannsjobb, det er teamwork. Det har vært bedt for Egil i lang tid, hans mor, hans far og andre. Han var moden, og vi fikk lov til å høste det noen hadde sådd. Dere var også en del av et ungdomsmiljø i Harstad. Hvordan vil du beskrive det, Kristin? Ja, det var stor åpenhet og frimodighet. Det var inkluderende, og alle deltok, fikk være med. På lag, møter og på fester. Og noe som ga et veldig samhold og et godt fellesskap. Er det noe du vil legge til, Per? Ja, det vil jeg gjerne, for jeg er enig i at det var et særdeles godt fellesskap, og det fellesskapet holdt seg i alle disse årene. Og i kveld så er det samlet de våre gamle venner
til en bønnering for å hjelpe oss igjennom denne kvelden. Det flott å høre, og det har gått utmerket så langt. Per, du ble jo, skal vi se, i 1962 så kom en ung mann flyttende fra Hønefoss til Harstad og ble en del av gjengen deres. Per, hvordan vil du beskrive vennskapet med Egil? Hva kjennetegnet det? Ja, jeg vil si at Egil var en veldig glad gutt. Når vi var på hyttetur, på guttetur, så var han absolutt med på de spillåpene som han fant på der. I tillegg til det så hadde han en genuin interesse for friluftsliv og jakt. Og det brukte han i sin søken etter å vinne mennesker for Jesus. På den måten at han møtte de som hadde disse interessene på deres område. Du satt ved siden av Egil i klasserommet, Kristin. Hva husker du fra tida på skolen med Egil? Ja, vi samarbeidet, og det var på begynnelsen av sånn gruppearbeid. Så da ble vi bedt, de som satt ved siden av hverandre, de kunne jobbe sammen. Mm. Og da ble vi jo godt kjent, og vi diskuterte friluftsliv, jeg var speider, og vi hadde interesse med båt og fiske, og det var mye sånt vi diskuterte. Og senere ble det jo laget, fellesskap i laget. Du har jo, altså du trekkes jo fram, Kristin, av Egil som spesielt frimodig her. Hvor det du fikk dette engasjementet fra? Hvorfor kunne du bare ikke slutte å invitere Egil med på møte? Nei, vi lærte jo på andakt på skole og på laget at vi måtte være frimodige, og vi måtte be andre å være med. Folk spør klassekammerater og venner og få dem til å være med. Og Egil var ny, og da tenkte vi, må inkludere han. Kan du også si noe om hva Egil betydde for dere i Harstad? Ja, han var utrolig flink å samle folk. Han satte seg til pianoet, så var det sang og musikk. Og han var med på alt som vi gjorde, og var alltid positiv. Og vi hadde sånn møter og fester, så jobbet vi i lag. Og det at alle var inkludert, det gjorde jo at Egil fikk en stor stjerne. Han ble senere leder i laget, så når han dro, så savnet vi jo den lederen som reiste fra oss. Vi har sett det at Egil, han brukte hele livet sitt i misjonstjeneste. Jeg bare sitter og lurer på, hvor det... Jeg tror jeg kan ane noe, for nå har jeg snakket med dere ganske lenge i dag, og det kan dere der hjemme være veldig lei dere for, at dere ikke får med dere hele samtalen. Men jeg har jo fått sett noe av det engasjementet som dere har, og jeg bare lurer på, kan dere si noe om, hvor det Egil har blitt smittet fra? Hva det... Hvor kom dette misjonsengasjementet fra i miljøet deres? Ja, på 60-tallet, og i begynnelsen av 60-tallet, hadde vi årlige pinsestevner i Harstad. Og der var jo naturligvis misjonsbefalingen sterkt fremme, og fokusert på. Og vi ble jo bedt om å være frimodige. Men i dag så bør vi jo alle være med og være frimodige til å forkynne med ordene våre og med livet vårt, både på misjonsmarka ute og hjemme sammen med våre naboer og våre nye landsmenn. Egil hadde jo en sterkt Jesus-vittnesbyrd og et vittnesbyrd om frelsen i Jesus, og det noe han aktivt delte også i siste del av livet. Du, Per, du har funnet fram et av innleggene på Facebook-profilen hans, som jeg synes var nydelig beskrivelse av akkurat det her. Ja, det gleder jeg meg til å lese. Øyeblikket, et lite stykke tid som er skjenket oss fra lysenes far. Bare en millimeter av dagens utstrekning, men likevel så viktig. Nok til at Gud kan berøre oss og lyse opp vårt indre menneske. Nok til at et menneske kan vende seg til han, rekke ut en tom hand og ta imot Guds frelse. Og dette vitnesbyrdet om frelsen i Jesus, det fortsatte Egil å dele også etter han ble pensjonist. Og sammen med kona Solveig så valgte han kanskje som ikke alle andre hadde tenkt. Det er jo mange av oss bedusfolk som gjerne flytter inn i en av misjonssamhandels mange boliger, eller i hvert fall et eller annet sted sammen med mange likesinnede og kommenterer lederartikler i Dagen og sånn.
alderdommen, men Egil og Solveig valgte bevisst å flytte til et sted med få bedehusgjengere, og de flyttet til Søndre Land. Og det valget, det skulle få betydning for ei tenåringsjente i Bergegala. Ida, du fikk Egil og Solveig som naboer. Husker du da de kom til bygda? Det er jo 8 år siden da, de ble våre naboer, og da gikk jeg i 10. klasse. Men det var veldig tydelig for oss at de var kristne, det var noe ved dem, og de var veldig søkende etter å bli kjent med oss og naboene i bygda. Du har jo vokst opp et sted da, hvor det ikke har vært masse kristen aktivitet. Det er ikke engang et bedus og ikke ungdomsarbeid i der du bor. Men allikevel, så allerede før Egil og Solveig kom, så hadde du fått en nysgjerrighet på kristen tro. Kan du si litt om det? Ja, det vokste vel fram når jeg var i konfirmanttiden og var på konfirmantleir. Og så fortsatte jeg å dra på leir, men det var på en måte det eneste dryppet jeg fikk av å lære mer om troen min og få mer kjennskap. Det var liksom, en gang i året, på leir? Ja, på en måte. Det vokste fram en større interesse på meg, og når jeg da begynte på videregående, så kom jeg til et litt større miljø. Da var det noen studenter fra Vestlandet som hadde flyttet til Gjøvik for å møte ungdommer der som var kristne, og de møtte oss på laget. Og gjennom dem også fikk jeg liksom mer lyst til hva er det som står i Bibelen, og hva betyr dette for min hverdag. Og ja, da var det mamma sa en dag at Egil hadde studert lenge teologi og jobbet i misjonen i mange år, og da ble jeg nysgjerrig på det her og tenkte at kanskje jeg kan lære litt av dem. Hvordan var det du startet det der? Hvordan er det liksom du starter som 17-åring og blir venner med et 50 år eldre ektepar? Jeg fikk mamma til å spørre for meg om jeg kunne komme og lære mer om Bibelen sammen med dem. Og ja, jeg ble invitert på kveldsmat, og sånn fortsatte det egentlig sånn hver tredje uke i 3 år, mens jeg var på videregående og mens jeg var lærling. Hvor vi startet med en koselig kveldsmat, og de spør meg og er interessert i hvordan hverdagen og livet mitt er, og hva som opptar meg. Og så leser vi et stykke fra Bibelen, som Egil har forberedt, og han sier noen ord om det. Og så leser vi teksten sammen, og snakker om det vi kommer til å tenke på, hva Gud vil si til oss i den teksten da. Hva vil du si at Egil og Solveig har betydd for deg? De har betydd veldig mye for meg på mange områder, spesielt i min vandring i troen, og mitt ønske for å lære mer og vokse i troen. Og jeg begynte jo på Bibelskolen Fjellhaug mye på grunn av det at jeg ville få vite mer da. Det har betydd veldig mye for meg hvordan de har bært meg i bønn. Hvordan de har spurt meg om hva som har opptatt meg, og alltid fulgt meg opp med å ville be for meg. Det var også veldig viktig å be når vi hadde hatt våre kveldsstunder sammen. Så er det jo et veldig stort forbilde for meg. Jeg tenker veldig mye på hvordan de har valgt å leve sitt liv, og har lyst til å møte nye mennesker og dele mer om Jesus da. Det står så sterkt for dem på en veldig naturlig og fin måte, hvis det går an å si. Og du sier jo at det her ikke bare hadde betydning for deg, men også for foreldrene dine. Ja, når jeg slutta, de fortsatte å invitere meg, og jeg har mange stunder med Egil i snekkerverksted, og
De inviterer meg alltid over på kaffe når jeg var hjemme fra Oslo. Men jeg flyttet jo til Oslo, og det var litt lenger unna. Så da fortsatte mine foreldre å lese Bibelen sammen med Solveig og Egil. Og det er nydelig å høre. Og så er det altså sånn at Egils gamle Nytestamentet, det som han la på pulten dagen etter han tok imot Jesus for å vise klassen at han hadde blitt en kristen, den er det du som har fått. Jeg vet ikke, kjenner du igjen Nytestamentet, Kristi? Jo, det stemmer nok. Det var det som lå på pulten, nabopulten min. Det var det. Jeg synes også det at, ja, jeg vet ikke, nå har du allerede begynt å kikke litt i Nytestamentet, og du har sett at Egil sannsynligvis leste Bibelen aktivt allerede tidlig etter han tok imot Jesus. Det står mange årstall her hvor ifra 1963, hvor han har nok lest ferdig det ene og det andre avsnitt. Så han gikk aktivt inn for å finne ut av det her. Og jeg synes det at du har overtatt det Nytestamentet er et nydelig bilde på hvordan vitnesbyrd om Jesus sprer seg fra person til person. Fra Kristin, Per og Tom til Egil i 1962, og så mer enn 50 år etterpå, så får det øyeblikket betydning for Ida på 17. Jeg vet ikke, Per, er det noe du vil si til slutt til Norges ungdom etter dette? Ja, jeg tror Egil ville ha sagt at himmelen skal fylles, og la deg bruke. Det er en god oppsummering og en fin overgang til hvordan vi kanskje kan runde av det intervjuet her. For Egil hadde en tydelig forkynnelse om himmelen. Og den dagen han fikk beskjed om at han og Solveig sannsynligvis ikke kom til å få feire jul sammen i år, så skrev han på Facebook: hvordan skal jeg avslutte dette? Og så delte han en litt omskrevet versjon av en sang som ble skrevet av slavene i sørstatene, og som peker mot et bedre sted. Come and go with me to that land where I'm home. Så herved er invitasjonen gitt. Og når vi deler denne invitasjonen videre, så kan store ting skje. Skal vi ha. Gjennom historien har evangeliet gått fra person til person, fra land til land og fra generasjon til generasjon, fordi det var noen som mente at dette var gode nyheter. Men det er ikke alltid så lett å se at dette er gode nyheter. Man bor i et rikt land hvor alt er på stell, hvor vi er omgitt av gode forsikringsordninger og en hel mengde skjermer som holder oss busy og som sørger for at vi sjelden har tid til å tenke dypere tanker. Men jeg lurer på om det siste halvåret har lært oss noe om det her. Og vi har lært en del. Jeg har for eksempel blitt forbausende fokusert på hvor glad jeg er å ta meg selv i ansiktet. Vi har også erfart at det å leve i en pandemi, samtidig som vi gjør det, så må vi faktisk få til å leve et ganske vanlig liv. Og det lærte de oss allerede i disse katastrofefilmene. Vi har også lært at i en pandemi så er det plutselig 1,6 millioner nordmenn som oppsøkte gudstjeneste. 2500% økning. Og plutselig var vi ikke de vanlige tingene vi så etter som vi var opptatt av. Om lyden var god, om de spilte musikk som matchet vår musikksmak, eller om taler og møteledere hadde matchende antrekk. For det viste seg at det var noe annet som var enda viktigere. Er det noe det siste halvåret har vist oss? Er det at vi mennesker er sårbare? At vi er dødelige? At vi skal dø?
Det siste halvåret har dødens overmakt fått manifestere seg i denne verden. Nådeløst. Og vi har bare sett begynnelsen. Så langt har 650 000 mennesker har dette året blitt det siste de fikk oppleve på planeten Jorda. Og det var ikke alltid noe system på det. Noen var bare på feil sted til feil tid. Noen var heldige, andre ikke. Og hvis ikke Gud finnes, så er det ikke noe større mening med dette enn flaks og uflaks. That's it. Er det noe det siste halvåret har vist oss, så er det menneskets begrensning. Og selv om det sitter langt innenfor det og innrømmer det, så må nok også statsledere og epidemiologer innrømme at vår kunnskap er begrenset. At i øyeblikket så har vi ikke helt kontrollen. Vi er ikke i stand til å løse dette her, og vi er egentlig ganske hjelpeløse. Er det noe det siste halvåret har vist oss, så er det menneskets synd. Vi har sett hovmot, vi har sett hat, vi har sett rasisme, vi har sett drap, vi har sett hvordan mennesker vender seg mot hverandre. Vi har sett handlevognrullende kunder tømme Norge for dopapir. Vi har sett statsledere som svindler og utnytter sårbare mennesker, som stjeler hverandres medisiner. Vi har sett egoisme, grenseløs egoisme. Er det noe det siste halvåret har lært oss, så er det at alle de tingene vi setter pris på i livet, det er noe midlertidig, som vi bare har fått til låns. At klassefellesskap, vennskap, russefeiringer, fotballturneringer og UL, det er noe som kan bli tatt fra oss. Er det noe det siste halvåret har vist oss, så er det at alle de tingene vi bygger livet vårt på, som vi tenker er den sikre grunnen vi står på, jobben vår, forsikringene våre, huset vårt, skoleplassen vår, pengene våre og den verden vi kjenner, det er noe vi kan miste. Det er noe som over natta kan vise seg å bli verdiløst. Den faste klippen vi står på, viser seg å ikke holde. Akkurat nå lever vi i en syk verden. Og i en syk verden så er verdens midlertidighet, menneskets sårbarhet og dødskreften i verden synligere enn vanlig. Og akkurat nå så lengter denne verden etter gode nyheter. Etter mening. Etter redning. Etter noe som er fast. Etter noe som holder. Men hva hvis dette her faktisk er sant? Hva hvis denne historien om Jesus er virkelighet? Da forandres alt. Da kan vi fortelle en verden som akkurat nå venter desperat på en vaksine som kan gi oss 5, 10, 15, 20 eller 50 år ekstra å leve. At vi var skapt for noe mer enn bare å gå noen år på jorda. Vi var skapt for mye, mye mer. Da kan vi fortelle en verden som er full av ensomme mennesker at Gud kom hit, at han er her, at vi ikke er forlatt. Da kan vi fortelle en syk verden at lidelsen en dag skal ta slutt. Da kan vi fortelle en lost verden at det finnes håp. Da kan vi fortelle alle som leter etter mening at vi er skapt for noe mer enn å runde Netflix. Om et større oppdrag enn å leve for oss selv. Da kan vi fortelle oss syndere at det finnes tilgivelse. Og da kan vi midt i en pandemi ha total fred og fullkomment håp. 2020 har så langt vært året for de dårlige nyhetene. Året da alt ble avlyst. Skoledager, russetid og eksamen avlyst. Sommerferie i utlandet, tur til UL, fotballkamper og gode klemmer avlyst. Bryllup avlyst, normalt liv avlyst. Men hvis det her med Jesus er sant, så er UL 2020 stedet for gode nyheter. Og da kan vi snakke om en annen avlysning. Og det er den beste avlysningen i verdenshistorien. Og det er på grunn av det Jesus gjorde. For jeg tror at dette vitnesbyrdet som har gått fra person til person, at det er sant. Jeg tror det er sant at Jesus gikk til Golgata for deg. Jeg tror det er sant at da Jesus med to utstrakte armer hang på korset og ropte ut «Det er fullbrakt», så ble verdenshistorien totalt forvandlet. Graven er tom. Jesus lever. Mine damer og herrer, døden er avlyst. Jesus sier, den som har sønnen har livet. Den som tror på meg skal leve om han enn dør. Jesus ga livet sitt
for verdens synd. Han vant over døden. Og du er invitert til et liv som aldri ender. Og hvis du tror på Jesus, så er det mye som er avlyst. Din synd avlyst. Din skyld avlyst. Skammen som forteller at du ikke er god nok avlyst. Evig fordømmelse avlyst. Frelse ved gjerninger avlyst. Adskillelse fra Gud avlyst. Jesus kom ikke bare for å gjøre onde mennesker og syndige mennesker gode, men han kom for å gjøre døde mennesker levende. Hans liv for ditt mørke. Hans nåde for din synd. Hans liv og oppstandelse for din død. Døden er avlyst. Seieren er vunnet. Død, hvor er din brodd? Død, hvor er din seier? Folkens, evangeliet er gode nyheter. Og gjennom historien så har dette vitnesbyrdet om Jesus spredt seg fra person til person. Og snart så har det nådd enden av jorda. Og hvis vi skulle begynt med smittesporing, og begynte å lure på hvor er det dette kommer fra, hvor er det disse nyhetene startet, så ville vi kanskje til slutt ende hos Peter og Jakob og Johannes og de andre disiplene. De gikk i døden for at denne nyheten skulle komme fram til deg. Og de ble etterfulgt av andre mennesker som også tenkte at disse nyhetene er viktigere enn livet vårt, så vi kan ikke slutte å la være å snakke og fortelle om det. Og så nådde til slutt tre ungdommer i Harstad som heller ikke klarte å fortelle og slutte å fortelle. Det gjelder din evighet. Og så har det blitt ført videre til nye generasjoner av frimodige mennesker som sier, «Come and go with me to that land». Vitnesbyrdet om Jesus sprer seg videre. Og nå har det nådd deg som ser på UL. Og heldigvis så kom ikke Jesus for å kalle rettferdige, men han kom for å kalle syndere. Så vi to er invitert. Et øyeblikk. Et lite stykke tid som er skjenket oss fra lysenes far. Men stort nok til at et menneske kan vende seg til han. Rekke ut en tom hånd og ta imot Guds frelse. Og så kan du få lov, sammen med mange andre, for vi er mange, reise oss og si, ja, jeg vil følge deg, Jesus. I will go with you to that land. Where I'm home. Jeg vil følge Jesus. Jesus er meningen med livet. Jeg vil følge Jesus. Jesus er en trygg sannhet, uansett. Jeg vil følge Jesus. Jesus sin kjærlighet forandrer alt. Jeg vil følge Jesus. Jesus. Han viste veien helt hjem til Gud. Jeg vil følge Jesus. Jesus for meg er det vakreste i verden. Jesus er nær. Han er nær hos meg, han er nær hos deg, han er nær hos naboen, han er nær til verdens ende. Jesus for meg er selve livet. Han er grunnen til at jeg tar de valgene jeg tar, og at jeg holder på med det jeg gjør. Og han er en forsørger, en som viser nåde og kjærlighet, en bror, en som trøster, og en venn, og en jeg kan følge etter. Og han er også mitt håp her i livet. Vi skal til himmelen, og på grunn av at han døde på det korset, så er det mulig for oss.
følge til Jesus med livet mitt, det gir meg det jeg trenger, og det gjør meg i stand til å bety en forskjell for andre mennesker. Livet med Jesus, det gjør livet mitt verdifullt. Jesus er min bror og min venn. Det er nesten ikke til å tro, men det er helt sant fordi det står i Bibelen. Og det Jesus gjorde har gjort at jeg kan kalle Gud for min far. Dette er så store ting og så gode nyheter at jeg blir nødt til å bruke livet mitt til å dele det med andre. Jesus, ja. Jeg er helt avhengig av han i hverdagen. Ikke som en psykologisk krykke, men som et anker for hvem jeg er og hva som er meningen med livet. Jesus gir meg trygghet, trøst, tilgivelse. Ja, han er troverdig. Mitt navn er Geir Morten Nilsen, og jeg jobber i politikken. Og der kan det til tider være stormfullt. Og hvis jeg ser på bølgene, så blir det også stormfullt her inne. Men når jeg løfter blikket og ser på Jesus, så er min erfaring at da bærer han meg gjennom. So who is Jesus to me? Well, Jesus is the master of my life. He's the complete disruptor of all of my plans. He's the destroyer of my fear, and he's the source of my hope and my joy. Like, Jesus is the sweetest, closest friend I could ever know. Jesus for meg frelser og forbilde. Han venn. Og så han veien jeg går på. Jesus Guds kjærlige og nådefulle ansikt. Jeg vil følge Jesus. Jeg vil følge Jesus. Jeg vil følge Jesus. I have decided to follow Jesus. Vi vil følge Jesus! He decidido seguir a Cristo. I will follow Jesus. Vi vil følge Jesus og Gud. Jeg vil følge Jesus. Narumiria kumnuga Jesu. Jeg vil følge Jesus! Jeg vil følge Jesus. Jeg vil følge Jesus. Jeg vil følge Jesus. Jeg også. Asenga adona lo Jesu jawar. Jeg vil følge Jesus. Jeg vil følge Jesus. Mbete kerete kodinga tan Jesu, maisha jako jonde. Amen. Jeg vil følge Jesus. Jesamani tsuite iku to keshin shimashita. Jeg vil følge Jesus. Jeg har valgt å følge Jesus. I have decided to follow Jesus. Jeg vil følge Jesus. Jeg har valgt å følge Jesus. Jeg vil følge Jesus. Ali yao kudat. Jeg vil følge Jesus. Jeg har valgt å følge Jesus. Jeg vil følge Jesus. I have decided to follow Jesus. Jeg vil følge Jesus. Jeg vil følge Jesus. Jeg har decidido seguir a Cristo. Jeg vil følge Jesus. Jeg vil følge Jesus. Min mamma og fata Jesus. Jeg vil følge Jesus. Jeg vil følge Jesus. Jeg vil følge Jesus. Jeg vil følge Jesus. UL Online går dessverre mot en avslutning. Men vi håper og ber om at du har blitt berørt disse dagene. At du har fått erfare at du er skapt av den ene sanne Gud, som elsker deg og som ønsker fellesskap med deg. Så sterkt at han sendte sin sønn i døden for deg. Han overvant døden, og det er redningen for deg og meg, slik at vi kan leve inn i evigheten med Gud i himmelen. Og så håper vi så inderlig at du tar med deg dette nå som UL er over. Det er virkelig helt fantastiske nyheter. Det er verdt å bygge livet sitt på, og ikke minst, Jesus har gitt oss kallet om å forkynne dette evangeliet til hele verden. Og det blir tema på UL 2021. 27. til 31. juli kan vi endelig samles til UL igjen.
Det blir lovsang, forkynnelse, festivalstemning, camping og så mye, mye mer. Og vi samles til evangeliet om Jesus og kallet til å forkynne evangeliet ut til verdens ende. Hjertelig velkommen til UL 2021 med tema global. Det blir bra i år, og i kveld så har tema vært Jesus. Og for å være helt ærlig, det er ikke det samme å stå her uten at dere er med på sangen i salen. Men en gang, så er det ingen pandemi som skal stoppe oss. Da den frelste skare synger høyt Jesu navn. Og det skal vi slutte med også på UL i år. Vi skal slutte med blikket på Jesus. Han som sier, følg meg. Han som sier, come and go with me to that land. Og så skal jeg få sende dere ut på vei dit med Herrens velsignelse. Så reis dere opp i hytter og slott og ta imot Guds velsignelse. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt ansikt mot deg og gi deg fred. Amen. Over hjelpløs seiler.